Hallo og velkommen til en ny og antakeligvis den siste norske videoen her på kanalen på en liten stund nå. Så nå skal vi ta og spille Råkatøy Pil av Hellbillies. Det er den sangen jeg synes jeg synger egentlig best av en del, i hvert fall av sanger på norsk. Så vi får ta den nå i full fart. Eller ikke i full fart, vi tar den sånn som det går. Så vi går nå bare fremover. Det var flott det. Flott forsøk. Tror jeg fortsatt det var et par småfilmer, men ikke så nøye før jeg spilte den. Spilte den live på pub før da.
Ja, men da syns jeg faktisk at dere burde skrive i kommentarfeltet hva sanger dere har lyst til å høre. Vi begynner å gå litt tom for sanger. Så har jeg lyst til å utforske litt nye sanger òg i tillegg. Så da syns jeg dere burde like, kommentere og dele videoen. Gjerne abonnere og hvis dere har lyst. Da ses vi i en helt annen video. Ha det!